Hjertelig velkommen til en reise i miraklenes verden. Mitt navn er Jan Eriksen, leder en tjeneste av Street Ministers International. Og vi har en verdensvid tjeneste. Vesentlig ikke store menigheter, men i verdens verste fengsler. Der hvor ingen andre går inn og forkynner det glade budskap. Din hverdag er veldig annerledes enn min verden. Når du går på ditt møte en søndag formiddag, søndag kveld, kjører du til en flott parkeringsplass, blir møtt i døren av en flott mann eller kvinne som ønsker velkommen, og blir spasert inn i et flott møtesal hvor det er mye musikk. I min verden kjører vi til et fengsel, gjerret inne blant piggtråd. De som møter meg i døren er uniformerte soldater, politifolk med skuddsikre vester og med pistoler og maskinpistoler på siden. Blir spasert gjerne med sikkerhetskontroll, gjennom mørke korridorer, inn til et møteværelsesal som er ødelagt, med stoler og uten stoler. Og der kan det sitte en 400-500 fanger og vente på meg. I din menighet er det mange smil og ønskninger, velkomstønskninger. I min verden blir jeg møtt av kalde ansikter. Menn med tatoveringer, kvinner med tatoveringer. De sitter der, ikke med åpne smil og åpne ansikter, men jeg blir vurdert fra det første sekund. Hvem er jeg? Er jeg farlig? Hva har jeg der å gjøre? I min verden, ikke det kjærlighetens verden, men den sterkestes verden. Det er vold som hersker og frykt som hersker. Og disse gutter og jenter, det kan være 200, 500, 1000, på det meste 2500 fanger sitter og titter på meg. Og de alle skuer etter et tegn på frykt. Kan jeg finne frykt i mitt liv? Er slaget tapt. Men en Gud som kalt meg til denne tjenesten, fra fengsel til fengsel, han har også gitt meg den ånd som gir kraft og kjærlighet og syndighet. Frykt har jeg ikke, har jeg kjærlighet til disse gutta. Og det står så enkelt i Bibelen at da Jesus så de ufrelste, blir han rørt ved medynk. Når jeg titter på disse morderne, terroristene, halliker og prostituerte, så er det ingen fordømmelse, ingen kritikk, det er ikke frykt. Men jeg kan si som Jesus sier, at så Jesus elsker dem, så elsker jeg mitt publikum. Mitt publikum, det er veldig annerledes enn en vanlig søndag formiddag i din kirke. Mitt publikum er vesentlig terrorister, mordere og andre. Hvorfor? Veldig ofte har fengseldirektøren, han har lest min bok, og han sier så sant der, når Gud kan frelse deg, kan han frelse hvem som helst. Så vi skal gi deg de verste fangene. Verst i hans øyne, de beste i mine øyne. Derfor får jeg disse som sitter på livstid. Mange av dem vil aldri bli løslatt. I din menighet, der har de sangbøker, der har de bibler. I min verden, der kan de sitte med stokker, med skjulte kniver, med stikkvåpen. Og gang på gang får jeg en advarsel fra direktørene. Vær forsiktig. I din verden er det mange, mange møter vært der rundt. I min verden, som du kommer til å se på bilder, der låser fangevokterne meg inn. I svære saler med 500-1000 og så fanger, og låser døren etter meg. Ikke på grunn av fangevokterne ondskapsfulle, men de har ikke nok folk til å kunne beskytte oss. De låser døren, stenger meg inne med alle fangene og overlater meg til Gud og fangene selv. Men Gud er trofast. Han som kalt meg til denne tjenesten, han har beskyttet meg i alle år og vil fortsette å beskytte meg. Men jeg oppmuntrer deg, du kjære misjonsvenn, putt dine hender sammen og be for meg min tjeneste. Og du som har støttet oss, må Gud velsigne deg. Og jeg oppmuntrer deg, kjære TV-titter, bli en partner, en støttepartner av denne fengselmisjonen, både med bønn og med dine midler. Og må Gud velsigne deg. Amen.
Though it's hard to see it now, you feel you're walking all alone. But he's there, no doubt. When the storm around you rages and you toss to and fro, when you face your life's decisions, not sure which way to go, stand still and let God move. Standing still is hard to do. When you feel you have reached the end, He'll make a way for you. Stand still and let God move. The enemy surrounds you and the walls are closing in. When the tide is swiftly rising and you wonder where it's been, friend, there never was a moment that his arms were reaching up. You can rest assured and be secure, God is moving. Kjære misjonsvenn og du kjære støttepartner. Enda en kveld så er du invitert til en reise i miraklenes verden. En reise blant terrorister, mordere, kriminelle, prostituerte og halliker. En verden som er veldig, veldig fjern ifra din hverdag. Men program for program så kommer du nærmere og nærmere min lille verden. Og jeg vet at du mer og mer kan putte dine hender sammen og be til Gud for oss når du ser hva Gud gjør ute i verden. Først og fremst ønsker jeg å inspirere deg, kjære støttepartner, til å være med i en bønneaksjon på dette vi driver med ute i verden. Er det lett det vi gjør? Nei. Er det mulig? Det er mulig. Men kun med din hjelp, både med dine bønner og din økonomiske støtte. Nå for en 3-4 programmer skal vi bevege oss ut fra Europa og ned til Sør-Afrika. Det står i Apostlene 9, den enkle historien om Paulus. Rett efter Paulus tok imot Jesus, så begynte han å snakke og samtale om Jesus, og beviste for jødene at Jesus var Messias. Og det står så slående enkelt at Paulus vokste i styrke på styrke, for å styrke jo mer han snakket om Jesus. Og etter en del måneder og år kan du se at Paulus reiser ute, gikk ut fra der han bodde, videre ned til Rodos, gikk videre til Roma, over Italien og andre land, men det begynte hjemme, går derfor ut i Jerusalem, Judea, Samaria og like til verdens ende. Så Paulus fikk styrke av å undervise og vitne om Jesus, og reiseruten ble lengre og lengre, hadde vært med sammen med livet mitt. Jeg begynte hjemme i Oslo, det lokale,
det ble København, det ble Amsterdam, det ble Tyskland, det ble Frankrike og Portugal, fra fengsel til fengsel, fra horestrøk til horestrøk, og nå plutselig befant jeg meg i Sør-Afrika. Etter ca. 20 års tjeneste, så var tiden kommet for meg til å ta meg en liten pause fra alle tjenesten min. Jeg ba til Gud, hvor kan vi reise for å bli fornyet? Reis mer og mer opp. Og ut av hjertet mitt kom det Sør-Afrika. Jeg visste knapt hvor Sør-Afrika var, men skritt for skritt så kom jeg i kontakt med pastor Ray McCauley. Vi hadde reist en del ute i verden, prek på de samme møtene. Han hadde prekt og prekt, jeg hadde gitt vitnesbyrdet mitt. Og fikk kontakt med han i Rema-menigheten i Johannesburg. Stor, flott menighet på tett på 50 000 medlemmer. Og jeg kom over der for ca. 20 år siden. Plan fra min side, det var 10-12 måneder med Guds ord. Bli fornyet. Bli mer i fyr og flammer. Få litt fridager. Men du vet, ikke alltid min timeplan samsvarer med Guds timeplan. Jeg hadde vært med pastor Ray McCauley i ca. en uke, da han ringte meg og sa, Jan, kom ned på kontoret, vi må snakke. Jeg kom ned, og der satt jeg på kontoret til den store høvdingen, Ray McCauley med 50 000 i sin menighet, og han sa, Jan, jeg tror Guds plan med deg er at du skal bli fornyet, du skal bli styrket, men samtidig vil vi her i Rema og Sør-Afrika bruke den gaven Gud har gitt deg. Jeg sa, vel, pastor Ray, du er sjefen. Bruk meg som du vil, jeg er klar. Der som Gud sender meg, der vil jeg gå, og jeg opplever at dette stedet mitt er Sør-Afrika nå. Noen få dager etterpå ble jeg presentert på Rema TV, Rema TV Channel. Så hele Sør-Afrika plutselig kjente til denne mannen med tatueringene, med den forferdelige bakgrunnen, som voldsforbryter, rusmisbruker, mistenkt for mord, og var det ett språk befolkningen i Sør-Afrika kunne kjenne på, det var denne bakgrunnen min. Dette var det året valget det var nede, når Nelson Mandela kom til styringen. Jeg var der nede hele denne valgnatten, følte valgnatten på TV, og jeg opplevde den store, store forandringen som var i Sør-Afrika. I mitt liv, tett etterpå, jeg var på TV, så pastor Ray sin neste idé, det var at nå skal vi også få deg ut i avisene. Plutselig så Michel smile fra flere av de store, store avisene i Johannesburg-området. Fra Hallik til Predikant sto det. En fantastisk historie. Noen måneder etterpå kom det største, største kristne magasinet her i Sør-Afrika. Joy heter det magasinet. Intervjuet meg med bilder av alt mulig. Jeg hadde 6 store sider i dette fantastiske, populære magasinet som ble solgt i millioner nede i Sør-Afrika. Og plutselig så begynte jeg å få mer og mer innbydelser til flere steder hvor jeg skulle gi vitnesbyrdet mitt. 10 måneder forsvant fort, men jeg opplevde det som veldig få nordmenn har opplevd. Jeg prekte i menighet med 50 000 medlemmer. 10 000 på hvert møte, 4-5 møter per dag. Så det var liksom en blomst i knapphullet for meg dette, at Gud kunne bruke en sånn som meg i en så fin menighet. Men Guds tanker, det var jo ikke bare TV, radio, magasiner og en stor megakirke. Plutselig fant pastor Ray McCauley ut at rett rundt der som menigheten var, der var det mange, mange parkeringsplasser som ikke huset biler, men huset de hjemløse. De sikkert noen steder å sove og bo. Og der fant jeg meg plutselig, dag etter dag, hvordan jeg reiste fra parkeringsplass til parkeringsplass. Vi delte ut mat, vi prekte evangeliet, vi ba for de syke, vi ba for de utslåtte. Og jeg kjente den utrolige gleden det er å være på rett sted til rett tid og gjøre de rette tingene. 10 måneder på Bibelskole i Sør-Afrika var fantastisk. Men det mest fantastiske var den kombinasjonen som Herren satt meg inn i. Å motta og gi.
å motta og gi, det skapte mer og mer i meg, sa Paulus. Mer og mer han delte evangeliet, sterkere ble han, og mer og mer jeg fikk lov til å dele evangeliet blant de utslåtte, jo sterkere og sterkere ble jeg. Etter cirka 10 måneder dro jeg hjem til mitt kjære fedreland, Norge igjen. Kom inn i tjeneste blant rusbrukere. Kom inn og mer i en tjeneste i Europa, Frankrike, Italia, Spanien, Portugal, Tyskland, Østerrike, så kunne Gud begynne å bruke meg. Men dette lille som Gud hadde åpnet for meg i Sør-Afrika, det ble jeg ikke kvitt. Jeg fikk plutselig en telefon og en faks, det var før e-mail-tiden kom, en faks fra Reimer-menighet, om jeg kunne tenke meg å komme ned igjen og være en del ut av fengselarbeidet og arbeidet blant de utslåtte som de drev. Jeg visste ikke hva jeg gikk til, men kom ned til Sør-Afrika, hadde noen samtaler med Pastor Ray, og ble kjørt ut av til det første fengselmøtet. For et Sør-Afrika, efter de ble kvitt disse vonde årene de hadde, apartheid, så ble det en veldig frihet i Sør-Afrika. Men det var ikke alle som taklet friheten. Før hadde fengselet vært så noenlunde, var det bygget for 2000 fanger, så var det 2000 fanger. Men plutselig nå, en 2-3 år, efter apartheid var vekke, så kunne vi se nå at mer og mer kriminalitet kom inn i landet. Sør-Afrika er et fantastisk land. Et fantastisk, helt superland. Men samtidig, så skjønnet det der, så økte også kriminaliteten på et veldig, veldig raskt nivå. Så der det var plass til 2000 fanger, der var det ikke 2000 fanger lenger, det var både 3 og 4 og 5000 fanger. Så der fant jeg meg selv ute i et fengsel, og jeg glemmer liksom aldri disse tingene som begynte livet mitt fra den første gangen. Kom inn i fengselet, på veggen, første fengselet som jeg kom inn i, der stod det en svær skrift på utsiden av muren, hva de tenkte om oss besøkende. Det stod veldig enkelt og greit, the white man are the devil. Oi, jeg kikker på det der og tenkte at den hvite mannen er djevelen. Det var jo litt av en velkomsthilsen når hun skulle inn i fengsel. Men det symboliserte veldig mye av hva de svarte tenkte om å de hvite efter apartheid. Kom inn på det første fengselet mitt. Det var før jeg fikk trykt boken min. Hilset på den såkalte fengselpresten. Veldig fin mann, flott mann. Sjekket henne og ble spasert inn i korridorene. Glemmer aldri disse gangene. Jeg var ikke vant til dette som jeg er vant til i dag. Jeg hørte lyden av fangene som skrek. Hørte lyden hvor de sparket og slo i gitterdørene. Hørte lyden ut av banning og sverting. Hørte de ropt etter meg det ene ordet etter det andre ordet etter om den hvite mannen. Kom inn i møtesalen, som de kalte det. En forferdelig sted, herpet opp, ødelagt balsvabi, ingen stoler. Der stod fangene tett i tett. Kikke på meg. Ingen musikk. Ingen introduksjon. Ingen sa dette er evangelist Eriksen som kommer fra Norge, kommer fra Europa. Der ble stående ansikt ansikt. Men det er en flott gjeng, det var ikke den største gjengen. 400-500 fanger. Ganske unge. Men det var en atmosfære som var helt forferdelig imot meg. I en vanlig norsk menighet så atmosfæren for predikanten. Vi er kommet for å høre, vi er kommet for å respektere predikanten. I min verden, det var ikke mye respekt. De sto der med steinansikter og målte meg opp og ned. Herrefengsel og kvinnefengsel er de sterkeste fengsel. Er du sterk? Har du autoritet? Er du rå, så får du respekt. Viser du det svak, så har du ingenting der å gjøre. Og der stod det 400-500 fanger og kikket etter svakheter i livet mitt. Jeg sa, Gud, her får det briste,
eller her for det bære. Jeg er ikke kommet her for å være svak. Jeg er ikke kommet her for å bekke ut. Jeg er kommet her, Gud, på grunn av at du har satt meg her. Du har sendt meg. Og Gud, du får betale regningen. Veldig enkelt, sa jeg. Fanger, jeg er her for å gi dere håp. Jeg er her, fanger, for å fortelle dere at samme hva omstendighetene dine er, så kan Gud forandre din omstendighet. Jeg kikket på fangen og sa, fanger, jeg taler til dere som en gudsmann, men også som en tidligere kriminell, som en tidligere rusforbruker, som en tidligere dope dealer, for tidligere hallik, misten for mord, forskjellige saker og ting, og jeg får snakke rett inn i livet ditt. Jeg sa til fangene, om dere tror dere har en tøff bakgrunn, har jeg en tøffere bakgrunn. Om du tror at du var tøff og er tøff, så var jeg tøffere. Så jeg vil at alle dere fanger skal høre på meg nå, sier jeg. For akkurat nå kan jeg gi deg og dere svaret på deres problemer. Oi, tenkte jeg, dette var jo forferdelig store ord du sier det nå. Men en ting visste jeg. Jeg hadde ikke planlagt disse ordene. De ordene var gitt meg fra Gud, og frimodig, uten den minste frykt eller negativitet, begynte da å forkynne et evangelie om frelse og frihet. Jeg visste ikke helt hva jeg skulle tro, eller hva jeg skulle tenke, og hva jeg skulle håpe på. Min første frelsesinnbydelse i et sørafrikansk fengsel, der stod de. Ingen bevegelser. Ingenting. Du kunne se følelser i ansiktene deres. Det var steinansikter. Vel enkelt sag ved tro. Om du står her som jeg vet du står her, og du trenger å få den Jesus inn i hjertet ditt, så jeg får til hjertet mitt. For da Jesus kom inn i livet mitt, så forandret han livet mitt. Og du fanger, sier jeg, som er trøtt og lei av ditt liv. Du ønsker å ha det som jeg har. Jeg vil at du skal gjøre tre ting med meg. Punkt nummer én, rekk opp din hånd. Punkt nummer to, vink til meg. Punkt nummer tre, vi skal be frelsesbønner sammen. Jeg skikket forsiktig utover hele flokken med fanger, og der så med egne øyne den ene handen efter den ene handen, den ene handen efter den ene handen, og plutselig så jeg et hav med hender som sto foran meg, redde til å be bønnen. Jeg var så begeistret at det ledet til en frelsesbønn, så jomet ut av rommet og ut i korridorene, og vi ba en frelsesbønn på mitt første fengselmøte i Sør-Afrika, som forandret fangene, men også forandret meg. Jeg sa, Gud, du har sendt meg, og jeg ser på fruktene ut av dette møtet, at her skal jeg være, her har du forberedt din tjeneste til meg, og fantastiske ting skjedde. Til deg, kjære støttepartner, må Gud velsigne deg så mye. Amen.